Er du ny student i Bergen, eller har du kanskje vært student her en stund? Har du lyst til å bli kjent med nye folk, samtidig som du er i aktivitet? 21. til 27. august inviterer BSI til åpne treninger for alle studenter. Jakob og Torstein, de forteller litt mer om hvordan du kan bli med på dette her. Aktivuker er en del av det nasjonale konseptet Aktiv Campus, da. Så er delt inn i forskjellige bolker for å øke hverdagsgleden til studentene da, gjennom idrett. Og Aktivuker er en del av dette her, der vi i hele uka kjører masse forskjellige aktiviteter. Du kan prøve masse nye ting og ja, få nye venner. Vi tilbyr åpne idretter for alle. Da har vi nesten 20 åpne idretter. Så alt fra badminton til undervannsrugby til aikido. Vi har også sånn fellesaktiviteter som vi arrangerer sammen med BIA. Da er det en fjelltur om dagen, hele uka. Og så har vi grilling, vi har buldring, og vi har både morgenyoga og morgenjogg. Aktivuka er for alle studenter som vil ha det gøy egentlig og prøve ut en ny idrett. Så er det lavterskeltilbud, og alle kan være med. Og du trenger ikke bestemme deg for å være med i idretten eller fortsette med idretten etterpå. Det er kun for å ha det gøy og møte nye venner, skape relasjoner og ja, bli kjent med undergruppen vår også. Aktivuka er i hele Bergen egentlig. Det avhenger litt av hvilken undergrupp du skal til. Noen har på Fantoft, noen har på studentsenteret. Målet vårt er å bekjempe ensomhet og skape livsmestring blant studenter. Så man kan forvente mye sosialt og mye aktivitet fra Aktiv Campus. Hvordan og hvor kan man melde seg på? Da er det bare å gå på påmeldinger.no. Og da er det masse å velge. Fekting, roing, aikido. Og da er det ikke verre enn å trykke på idretten, skrive navnet ditt og møte opp til tiden som står.